Hallo alle sammen. En kjempestor gladnyhet fra Skien. Det er jo mange som har ventet på å få bagene sine, og det er jo beklagelig. Men det her har vært en ganske pirkete prosess. Vi er nå på fjerde fabrikken som vi har fått tilsendt vare fra, og det har aldri holdt helt mål. Det kan ha vært for dårlig beskyttelse i baggen, materialfeil, for lang produksjonstid, og så videre, og så videre. Men på fjerde nå, så satt den. Og de folka her vet virkelig hva de driver med, så her vil det ikke være noe problem å få levert ut baggene til dere som allerede har betalt, og til dere som vil ha fremover. Og her skal du få se baggen. Utrolig fin med en ekstra lomme her, også med beskyttelse. Så der kan du legge opp i PC-en din, eller notatblokka di, eller trommestikka får plass inni der. Ikke noe problem. Og så har du innerlomma di her. Ordentlig tjukk padding i topplokket, i sidene, og selvfølgelig i bånd. Og som du ser, så passer den ypperlig rundt tromma. Han ligger godt inna tromma, sånn at den gir mye beskyttelse, så ikke tromma ligger inni der og slenger. Og så har du selvfølgelig bærehåndtak her. Og du har en skulderreim her, og du har skulderreimer der, sånn at du kan bære den som en sekk. Så da er det ikke noe mer å si enn at det er ca. 3 uker nå for å få bestilt inn alle de som har bestilt, eller meldt sin interesse. Men de sender gjerne alt med gang. Så hvis du vil ha, gå på urtrommet.no, finn baggen. Og så legger du inn den størrelsen vi har, så skal vi få det tilsendt så fort som mulig.